Hei, velkommen til Strikkekroken. Jeg heter Anne-Britt. Jeg holder til i en liten bygd ut forbi Kristiansand som heter Vennesla. Her bor jeg med mannen min og de tre guttene våre. Velkommen hvis du har vært innom Strikkekroken før, og hjertelig velkommen hvis du er innom for første gang. Her i Strikkekroken sitter jeg vanligvis og strikker og koser meg. Men i dag så håper jeg at du har lyst til å sette deg ned, finne fram kaffe til strikkinga di eller annet håndarbeid, og kose deg litt sammen med meg mens jeg kjaser om hva jeg har strikka siden forrige episode, og hva jeg har på pinnene. Så veldig koselig hvis du har lyst til det. Hjertelig, hjertelig velkommen er du. Jeg har kapitler på episoden min, sånn som jeg pleier. Så det ser du lett hvis du holder pila over episoden, og så er han delt inn i kapitler. Og det er bare å føle seg fri til å hoppe til akkurat det du har lyst til å se på eller høre om. Og så har jeg selvfølgelig informasjon om alt jeg snakker om i episodebeskrivelsen under her. Så der finner du det meste av det jeg snakker om. Prøver å få skrevet inn alt, det er ikke alltid jeg får med meg alt, men da er det bare å sende meg en melding på Instagram hvis det er noe spesielt du lurer på. Så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan. Før vi begynner, så skal jeg bare kjapt fortelle hva jeg har på meg, for det er ikke noe, jeg har ikke noe genser eller noe sånt som er ferdig siden sist. Så da har jeg tatt på meg noe som jeg strikker for 2 år siden nå. Og det er en sweater nummer 15 av My Favorite Things Knitwear. Det er en genser som jeg har strikket i Filcolana Arvetta og Filcolana Tilia. Jeg har hadde podcast når jeg strikket denne. Hvis jeg hadde det, så skal jeg finne episoden som jeg snakket om den i, og så kan jeg linke den her oppe. Litt usikker på om jeg strikker før eller etter jeg startet podcast. Men veldig glad i denne. En favoritt. Jeg er veldig glad i kombinasjonen Arvetta og Tilia. Det ble et veldig godt og sånn holdbart stoff. Han nupper litt, men ikke voldsomt mye. Så, og han er brukt mye. Veldig glad i den. Og var veldig gøy å strikke. Det er jo fletter over det hele. Så jeg anbefaler virkelig oppskriften. Det var skikkelig gøy å strikke den. Og var litt skeptisk, husker jeg, fordi det var mye fletter, men det gikk veldig greit og var veldig gøy. Og ja, man har sånn der trompetarm, eller hva skal jeg kalle det? Så ja, super fornøyd med det. Så etter nummer 15 av My Favorite Things Knitwear. Men da hopper vi rett i det, tror jeg. Og ser om jeg har noe ferdig siden sist. Nå går det mest i julegavestrikking, så det er vel bare ett ferdig prosjekt som er til meg selv. Resten er julegaver. Men jeg har strikket et par sokker til meg selv, og det er Enchanted Heel Socks av The Lopsided Crafter på Instagram og Ravelry, og her er de. De har jeg strikket i garn som jeg har farget selv. Og så har jeg strikket størrelse small på pinne 2 25 mm. Det her som var spesielt med disse, det er jo stort sett en vanlig sokk, vanillesokk, som vi pleier å si. Men her er det helen som er annerledes. Du ser, de er nesten for store for sokkblokkene, vet du. Men helen, ja, den var ny for meg. Det er
Det var veldig, veldig grei. Jeg kom absolutt til å bruke den i andre sokker som jeg strikker. Det ser ut som litt sånn ribb. Og det var sånn at du slapp å plukke opp alle de her maskene rundt sokken, og husker ikke jeg hva det heter helt. Er det ikke heel flap and gusset på engelsk i hvert fall, men på norsk er jeg litt usikker. Men kjempegrei. Jeg har satt veldig pris på å slippe å plukke opp alle de maskene, og måtte felle og styre med det. Og den passer veldig godt på foten min, i hvert fall. Så anbefaler å prøve det ut. Det er en engelsk oppskrift, men veldig enkel. Det er som sagt egentlig bare helen som er annerledes enn vanlig vanillasokk. Så anbefales å prøve ut hvis du synes det greit med engelsk mønster, eller hvis du har lyst til å kaste deg ut i et engelsk mønster, og er glad i å strikke sokker, så er det bare å prøve det. Enchanted Heel sokk. Så det er vel ikke så mye mer å si om de. De veier 66 gram. Og skal bli mine sokker. Og så har jeg jo ferdig et sjal siden sist. Det har jeg jo vist mens jeg holdt på med det. Og så ramlet det langt ned på gulvet her. Sist så hadde jeg vel kun avfellinger igjen, tror jeg. Så det var vel nesten ferdig. Men nå er det vasket og blokket og alt, vet du. Så skal jeg prøve å vise det så godt jeg kan. Ta-da! De er langt, veldig langt. Men fint da, synes jeg. Tre. Ja, dette har jeg strikket i Viking Eco Highland Wool, som er farge 282, gammel rosa. Jeg har strikket på pinne 5 mm, og det her er Savoring Sjal av Herb Garden Knitwear. Kanskje jeg skulle begynt med det, men nå gjorde jeg ikke det. Savoring Sjal av Herb Garden Knitwear. Ja, så nå er det ferdig. Jeg kan ikke ta det på, for da skraber det så i mikrofonen. Men den her skal jeg gi bort i julegave, tenkte jeg. Jeg er jo ikke kjempegod på å bruke sjal. Jeg har et par sjal som jeg er veldig glad i å bruke mye. Ellers så er jeg ikke god til å bruke sjal. Selv om jeg skulle ønske jeg var det. Så derfor så trenger jeg egentlig ikke. Det blir nok noen flere sjal på meg etter hvert, for jeg har flere av lyst til å strikke. Men akkurat dette blir en julegave til noen som jeg håper har lyst på det. Veldig gøy å strikke på dette, for det skjedde litt forskjellige ting, men selv om det er mye rillestrikk, så bommet jeg jo litt. Det fortalte jeg om sist gang, så jeg måtte ta opp noen rader her og der, fordi jeg glemte meg litt når du plutselig skal strikke litt glatt strikk. Ja, men kom i mål. Fornøyd. Viking, Eco Highland Ull, lei. Jeg sa at jeg var ikke kjempefan sist. Det er helt greit. Men det mykner seg litt i vask. Og jeg synes det blokker seg fint. Jeg må nok skaffe meg flere blokkematter. Jeg har ikke nok. Så for å liksom blokke et svært sjal, så det ble litt sånn alternative løsninger for å prøve å få blokket det så greit som mulig, men jeg tror det ble. Følte jeg fikk i hvert fall strekt ut den der kanten nede, som er sånn, er det pikå-kant det heter? Ja, jeg tror jeg fikk det ganske greit. Det ble finere i hvert fall enn det var. Så da er det ferdig. Jeg har jo en samstrik som jeg bare nevner kjapt igjen. Herb Garden KW Karl, som går ut på å strikke hvilket som helst mønster eller oppskrift av Hanna Lubben, Herb Garden Knitwear.
Den foregår på Instagram, så hashtaggen er Hørvegarden, KWKall23. Der er det bare å legge inn. Det er lov å... Han holder på til 30. november, og det er lov å legge inn uferdig prosjekt hvis ikke du rekker å bli ferdig til 30. november. Og så blir det premietrekking i første episode etterpå det. Så det er fortsatt gode muligheter til å vinne der. Jeg har jo den foregår både på den norske og den engelske kanalen min, så men det er ikke så mange som er med, så det er muligheter for å vinne. Hvis du kunne tenke deg det. Nå er det jo, jeg vet at folk er opptatt med julegavestrikk og alt mulig, så, men hvis du har lyst til å strikke deg en liten lue, eller et eller annet, så er det bare å bli med. Og det er rabattkode, og jeg skriver, altså det er informasjon om alt dette under episoden, om rabattkode og alt mulig. Så der er det bare å sjekke ut hvis du kunne tenke deg det. Og det var det ferdige prosjektet. Så da hopper vi videre til neste, og det er også sokker, og de spiste jeg også sist. Og da oppdaget jeg jo en feil når jeg redigerte episoden min, ja. Men det er Tardis sokker. Det er en oppskrift av Kladri B. Sier du sikkert feil? Kladri B. Og det er ja, gratis oppskrift på Ravelry. Og Tardis, det er jo altså romskipet som er med i Doctor Who. For de som har sett det. Og jeg har tre, de to store om mannen er fans av Doctor Who, så da måtte det jo bli det til jul. Egentlig bør jeg kanskje gjøre sånn, så står det policebox. Og disse har jeg strikket i Drops Fabel i 107 blå, 2690 off white og 498 sort. Og jeg har strikket, det er bare en størrelse. Og løst som jeg strikker, så ble de jo megastore. Så disse får bli til mannen. Jeg skal strikke to par til. Til ungene. Men de, jeg vet ikke om de blir så mye mindre, men visst har de store bein, men kanskje ikke så store. Jeg får bli. Det blir sånn kose sokker inne over andre sokker og sånn. Jeg tror det funker fint, og så er det mest fordi at det er Tardis sokker da. Så det går nok bra. Strikker på pinne 2. Jeg har vist ikke skrevet det opp, men jeg er ganske sikker på at det er 2 millimeter jeg har strikket de på. Ja. Så var det den feilen da. Her nede har jeg vrangbord. Den har jeg glemt. Og denne, den skulle vært her. Og det oppdaget jeg ikke før jeg viste det til dere sist. Og jeg satt og så på gjennom, eller redigerte etterpå. Så er det jo. Men, litt sånn, sier jeg bare da. Jeg kikket litt på om jeg kunne finne ut, om jeg kunne liksom sy på en vrangbord etterpå. Men nei, det går jeg fort opp, og så tenker jeg at det er ikke så farlig. Egentlig så tror jeg ikke mannen min kommer til å se det en gang, og hvis han gjør det, så tror jeg ikke han bryr seg så veldig om det, altså. Nei. Så det tror jeg skal gå veldig greit. Så jeg sier om jeg er ferdig med disse. Rett og slett. Jeg tror det blir bra. Jeg synes de ble gøye, da. Det gjør ikke noe at de er litt store. Det ble, fikk fram liksom det viktigste. Og det var jo den her Tardisen da. Så det er bra. Og så har jeg strikket altså denne halsen her. Jeg satt igjen med etter det savoring-sjalet som jeg strikket i Viking Eco Heilen Ull. Så satt jeg igjen med 5 hele nøster med garn. Og så tenkte jeg at
de kan jeg jo bruke noe, eller jeg kan jo strikke noe ut av de. Men jeg hadde lyst på en annen farge, og så fant jeg ut at det er vel noen mannfolk i familien som kunne hatt noen halser til jul. Og da gikk jeg rett og slett og fikk bytta det til viking, altså det samme garn, viking Eco Highland ull, men i den som heter 274 grå, og den har sånn tweed. Vi viser halsen, skal jeg fortelle hva det er etterpå? Den har sånn tweed med forskjellige farger i, og det synes jeg var litt gøy. Jeg tror. Ja, jeg synes den ble fin. Det er en helt enkel hals. Oppskriften fant jeg gratis på Hobby. Og den heter Glacier Hals. Eller Kaul. Men jeg tror den finnes på norsk også. Var det den? Jeg lurer på om jeg fikk den på norsk eller dansk. For dette du går til Hobby, eller du søker opp Glacier Kaul, eller hals. Og så må du... Du må... ja, skrive mailadressen din, og så får du tilsendt den på mail. Og da gjorde jeg det. Det ligger mange oppskrifter der, men den her var helt enkel. Siden det er gratis oppskrift, så røper jeg jo ikke for mye hvis jeg sier at det er bare to rett og to vrang. Det ser dere jo i alvindelig evighet. Føles det som. Og så er det egentlig bare å strikke, og så er det kast for å øke jevnt rundt. Til du synes han er lang nok, og noen riller på slutten, og så er du ferdig. Jeg strikker den på 4 mm, og jeg vet ikke, men jeg synes at det tweedgarnet var mykere enn den som var ensfarget. Ikke et innbildning også. Men nå er jo denne uvasket da, så kanskje en uvasket også. For jeg har nemlig en til. Og strikker to, men den ser dere ikke er vasket eller blokket enda, så har den er helt rullet opp. Men nei, jeg synes absolutt at den er mykere enn den ensfarget. Det kan være meg som bare innbiller meg det, altså. Men veldig fornøyd. Jeg tror jeg ble en grei julegave til noen herrer i familien. Har jeg så mye mer å si om den? Nei. Men veldig. Jeg brukte bare rett under to nøster Viking Eco Highland ull til den. Så veldig greit. Ikke dyrt dyr julegaveprosjekt. Går fort. Strikker en på ja, under to dager. Og da strikker jeg selvfølgelig ikke bare på de. Så det går kjapt, selv om det er litt kjedelig med den lange halsen. Da. Men jeg hadde det med på strikkcafé, og vips, så er du ferdig. Helt topp. Så det var alt som jeg var ferdig med, tror jeg. Ja. Mm. Så fire julegaver i boks. Bra, synes jeg. Jeg kan jo kjapt vise, jeg har jo lagt opp til et nytt sånn sokkepar, sånn Tardis sokker. Dropsfabel igjen. Men nå tester jeg ut litt for å liksom få de litt mindre, siden de andre ble så store. Så nå har jeg begynt tå opp, og jeg strikker to av ganger. Det er ikke så veldig mye å vise, egentlig. Her er de. Ser ganske stusselig ut. Så langt.
Og så er jeg midt inne i den ene hælen. For i sted så satte jeg strikket litt på det, og så ventet på at han mellomste gutten skulle komme seg av gårde. Han på arbeidsuke. Og da det jo ikke i gang før klokka 10, så jeg hadde ventet på at han skulle gå, så jeg kunne filme. Og da begynte jeg å strikke på helen her. Og det stoppet midt i her. For nå er det et eller annet jeg ikke skjønner. Er det ikke typisk? Jeg har riktig antall masker på helen, men det er noe jeg ikke skjønner. Men det er et problem for meg senere i dag. Så det løser seg vel. Men tå opp. Jeg bruker en oppskrift som jeg har strikket en gang før. Acorn Socks. Husker jeg ikke hvem som har oppskriften akkurat nå. Det er egentlig masse struktur på det. Men nå strikker jeg jo i bare glatt strikk. Bare brukte utgangspunktet. La opp med sånn Nå husker jeg ikke hva det heter for noe. Der du bare legger pinnene sammen, og så surrer bare rundt begge pinnene med tråden, så mange, eller halvparten av maskene du trenger, surrer du bare, og så strikker du på en side og strikker på andre side. Det er jo ingenting som er enklere, og så blir det blir veldig fint på fin start på begynnelsen av tåa. Men nå har jeg helt glemt hva det heter for noe. Men genialt, i hvert fall. Så nå er det bare, nå strikker jeg på 2,25 millimeter i stedet for 2. De blir jo ganske vide, de er jo altså. Men de er brede i beina, så det skal sikkert gå greit. De er bredere enn meg i beina. Ja, vi får se hvordan dette blir. Om jeg strikker det siste paret sånn, eller om jeg begynner ovenfra igjen da. Ja. Jeg vet ikke om det er så mye annet å si. Jeg er allerede lei av strikke på det, og så synes jeg det gikk så tregt, så jeg måtte bare sette i en fremgangsmarkør. Så jeg kunne se at det faktisk skjedde noe. For det er litt mer motiverende når jeg ser at det faktisk skjer noe. Når jeg strikker og strikker og ikke føler at det er noen framgang. Det er utrolig kjedelig. Og i hvert fall når det er noe som du ikke synes er kjempegøy. Men jeg synes det er kjempegøy å skulle gi vekk de her til jul, så jeg skal strikke tre par. Sånn er det bare. Men da var det godt med en fremgangsmarkør, så jeg så at det faktisk skjer noe. Og nå som jeg, hvis jeg klarer å finne ut av den helen, så er det snart tid for mønsterstrikk, og da går det jo fort. Så det var enda et par med Tardis-sokker. Og det jeg skal gjøre da, jeg har lagt opp så det er 62 masker. Og så skal jeg opp til 72 masker, så etter helen så skal jeg legge ut til 72 masker. Så jeg har nok til å få mønsterstrikken til å gå opp. Ja. Sånn blir det. Ønsker meg lykke til med den hele da, for jeg skjønner bare ingenting. Men det ordner seg vel på et vis. Ja. Så strikker jeg på From Farm to City Sjal av Lauren, som er Work Knits på Ravelry og Instagram. Og det er ferdig med ene siden på det sjalet. Her. Ene siden. Og du ser jo, det er jo bare så krølte. Men når jeg får vasket og blokket, så blir det bra. Jeg har strikket denne fletta. Det er jo den som egentlig er det viktige her.
Jeg har strikket med noe brunt ull som jeg har fått, som jeg fikk i en fikk av en amerikansk podcaster i en sånn julehilsen. Veldig koselig. Men det var sånn ukjent ull. Det stod ikke noe hva det var, og det litt grann hardt. Så jeg har strikket sammen med en Drops Kids Silk i farge sjokolade nummer 35. Og så har jeg strikket med Hillesvåg Tinde. Er det ikke det da? Ja. I fargen 2101 beige. Som var så heldig å vinne i en samstrikk. Og sammen med den Drops Kids Silken. Og så sa jeg jo til dere sist at jeg visste ikke om jeg hadde nok av den Drops Kids Silken. Det hadde jeg ikke, for nå har jeg bare 3 gram igjen eller noe sånt. Ja. Så jeg blir nødt til, og før jeg kan fortsette, så må jeg få tag i et nøste til av den. Så nå ligger den litt på vent, rett og slett. For å få, da skal jeg jo ta opp, og så skal jeg strikke andre siden. Jeg strikker på pinne 3,5. Så slett. Jeg tror det blir veldig fint. Dette blir et sånt sjal-skjerf. Som er sånn som jeg kan godt bruke. Så jeg tror nok jeg skal beholde det selv. Så får vi se tid jeg får skaffe meg dette nøstet med drops. Drops må jeg inn til Kristiansand, inn til byen for å få tag i. Får jeg ikke tag i nærheten, og jeg er jo nesten aldri i byen. Men jeg vet ikke om jeg gidder å reise til byen for det ene nøstet. Vi får se. Tid det blir, i så fall. Men Farm to City sjal kan virkelig anbefales. Ikke vanskelig i det hele tatt. Det er jo engelsk oppskrift. Men veldig rimelig. Hun er veldig ny designer. Hun er Lauren. Men kjempeenkelt og toppmønster kan anbefales. Yes. Og så da. Har jeg altså bare én ting igjen på pinnen. Det var lite. Men jeg prøver å være flink og fokusere nå, så jeg får forferdelig ting til jul. Ja. Eller har jeg jo selvfølgelig fortsatt lace and fade boxer på pinnen. Ikke strikket en maske på den. Men det blir, men det er bare at nå har jeg bare lyst til å få ferdig alt av julegaver. Så derfor så ligger den bare og venter litt. Og det er helt greit. Ikke lagt den vekk i det hele tatt. Bare en liten pause. Men jeg har lagt opp til noe annet veldig gøy. Og det er julegave til mannen da. Og det er Moby Sweater Man. Appetit nytt. Er han ikke fin? Så fornøyd med den. Ja. Det er altså strikket i Sandnes Per Gynt Tweed, og det er den Off-White 25-23. Synes jeg bare dere må beundre litt. Altså, jeg tror denne blir superfin på min kjære, ja. Det tror jeg. Når jeg begynte på denne, først kan jeg si at jeg strikker på pinne 3,5 og 4, hvis det var interessant. Ja. Og jeg har noe strikkefastheten. Det vil si, selvfølgelig ikke strikker noe på en lapp. Men, og jeg har jo ikke vasket det heller, så det vil sikkert endre seg litt. Men så langt så har jeg truffet strikkefasthet, og jeg er veldig fornøyd med det, altså. For det skjer nesten aldri. Nei. Men som sagt, så har jeg jo ikke vasket. Sånn. Så, ting kan jo skje. Ja. Men jeg tror han blir grei, altså. Ja. Men det som skjedde da, når jeg skulle legge opp, det var jo det at jeg ble så overveldet. Jeg bare... Her var det mye greier å tenke på. Det var liksom, du måtte se på 3-4 forskjellige ark samtidig. For å liksom, her er diagrammet, og her står det liksom litt
lite info om hva du må tenke på, og her var det hvordan skal fletta gjøres, og her er hvordan skal perlestrikken gjøres, eller er det ikke det det da? I hvert fall, mye greier. Jeg ble litt sånn der, jeg fikk nesten litt sånn småpanikk og tenkte, dette kommer jeg aldri til å skjønne. Men så er det bare å roe seg ned. Et steg av gangen, jeg leste litt igjennom, for tenkte det kan være lurt. Det er ikke alltid jeg gidder det, men nå gjorde jeg det. Og så fikk jeg starta. Og så fikk jeg komme i gang, og så kom jeg igjennom forhøyningene i nakken og alt det. Og nå er det jo ingen sak. Nå er det jo så enkelt. Og det var jo bare det å ta det litt av gangen, og lese og være litt nøye i starten. Så var det jo ingen sak. Nei, det gikk jo veldig greit. Så nå er det, koser jeg meg bare. Jeg synes bare det gøy nå. Strikka, det gikk liksom kjempefort med skuldre, og altså frem til du liksom samler sammen maskene. Eller, du tar jo ikke av til armer. Ja, du samler arbeid da. Ja. Så gikk det veldig fort. Nå føler jeg det går litt senere. Så her har jeg altså en liten fin sånn julefremgangsmarkør for å se at det skjer nå. Men her går det faktisk ikke så fort. Jeg har strikket lenge, og det er bare et lite stykke. Så jeg føler faktisk det går litt sent. Men det er greit. Jeg koser meg med det. Og så har jeg rett og slett nå strikket ut et nøste her. Er det litt tråd da? Vil jo gjerne bytte nøste i siden, hvis jeg kan. Så derfor så er det litt grann. Kunne jo strikket bittelitt lenger, men jeg synes det er fint å kunne sy inn tråden under armen. Liksom. Men nå har jeg begynt på det ene ærmet. Det blir jo flette her, vet du. Og så skal jeg strikke ærmene, tenkte jeg. Og så fortsette på bolen etterpå, for ja, da er jo liksom de ferdig. Så da er det jo bare ingen sak. Så godt i gang med ærme 1, så har jeg 1 til etterpå da. Men jeg er nesten 100% sikker på at jeg skal klare å få den ferdig til jul. Jeg var jo ikke sikker, for jeg tenkte at det her er mye jobb. Ja, det er jo litt grann å tenke på, men når du kommer inn i det, så er det egentlig ikke så galt, altså. Og nei, jeg tror det blir fint, altså. Jeg tror det blir veldig bra. Strikk og størrelse large, det har jeg sikkert ikke sagt heller. Jeg bare babler i dag, kjenner jeg. Mye babling. Håper det kommer ut noen fornuftige ord også. Som dere kan ta med dere. Ja. Nei, det blir bra. Altså, han er jo bare, altså, jeg koser meg så masse. Så nå er jeg litt sånn, ja, jeg vil strikke stormgenser, jeg vil strikke Ingrid-genser. Ja, vi får se hva det blir. Starte med denne da. Så, det blir super julegave til mannen, og vet dere hva han sa her om dagen? Han kom her i forgårs, og så sa han det at jeg trenger flere strikker gensere. Ja. For jeg finner det ikke. Og det er ikke så rart, for det er han eldste gutten, han tar det jo stadig vekk. Også, men jeg trenger flere. Kan vi sette oss ned og se på noen oppskrifter, og så finne noen en dag? Ja, det kan vi selvfølgelig. Han får jo denne. Men jeg kan absolutt strikke flere til han. Det er jo bare gøy når det er at de blir brukt. Men jeg strikker denne når han sitter her. Han er jo altså. Og ingen spørsmål om hvem er det til, eller noe sånt. Nei, det er veldig kjekt. Strikker den i... Trenger ikke hjemme det vekk, eller noen ting. Det er ingen sag. Så han tror sikkert bare jeg strikker enda en genser til meg selv. For det er jo som regel det jeg gjør. Det blir bra. Gleder meg til å gi den vekk til jul. Det blir koselig.
Nå vi allerede godt i gang med november, og det betyr at det tida for en oppsummering av oktober. Jeg har jo en årsplan som jeg skrev i begynnelsen av januar. En plan over strikkeprosjekter, som jeg prøver liksom å krysse av på disse planene. Hvordan har det gått i oktober? Har jeg strikket noe fra den planen da? Nei, ikke en eneste ting. Ja, sånn kan det gå. Men jeg har kost meg, jeg strikket på mye gøy, så da er jeg fornøyd med det, og jeg har fått strikket litt ifra lagret, så det er jo veldig bra, når jeg får brukt garnet jeg har fra før. Så jeg har ifra lagret da klart å strikke Harmonis, jeg klarer ikke å si det navnet. Harmonis Everyday Socks. Hvordan i alle dager sier du det navnet? Harmony. Ja. Jeg har strikket et par sokker i hvert fall. Og så har jeg strikket to julekuler. De har jeg ikke vist dere. Men to julekuler har jeg strikket som var lagergarn. Og så har jeg strikket mange ting som ikke var plan og ikke var lager. Det var nytt garn, rett og slett. Men det er jo strikket i hvert fall. Og det er vaskekluder, to vaskekluder, fire baker's twine. Jeg strikker corn cardigan, og så har jeg strikket Bows of Holly, den julegenseren. Og så har jeg strikket Tardis sokker, og så det savoring-sjalet er også ferdig i oktober. Så det ble mange, mange ting med nytt garn, og som ikke jeg hadde planlagt. Men det er noen julegaver inni der, så det er jo bra. Og den julegenseren, den er jeg så fornøyd med. Ja. Jeg har jo strikket til sammen i oktober 1381,8 gram. Ja, det er fint det. Selv om det var nytt garn, så har jeg i hvert fall fått strikket noe av det. Ja, så det er fint. Da spørs det da, får jeg strikket noe mer fra den planen i år? Hvis ikke, jeg har fått strikket mange ting, og jeg vil ta en oppsummering i det nye året. Hvordan har det gått med den planen? Og så bare følger de med meg i det nye året, altså. De tingene jeg ikke har fått strikket, men jeg tror ikke det er veldig mange ting. Det blir spennende å se da. Så er vi over på garngleder og planer. Jeg har ikke noen garngleder inn siden sist. Nei. Men jeg har mye garngleder her hjemme, så det går veldig fint. Nok å ta. Så det er bra. Jeg har skaffet meg en ny sånn bok som jeg skal bruke til neste år. Jeg har jo sånn bøker jeg skriver, planer i og sånn. Jeg bruker jo Ravelry også, men jeg synes det er gøy å skrive det ned i en bok også, for å holde litt oversikt. Og det er der jeg har skrevet denne årsplanen da. Lagt inn alle prosjekt med garn og pinner og alt sånt. Og det kommer jeg til å gjøre neste år, for jeg synes det er gøy å holde på med og ha en oversikt. Så jeg har kjøpt meg denne boka da. Synes den var veldig fin. Kjøpt den på den koselige kaféen vår, Hjertrom Kaffe og Te, nede i sentrum. Ikke vår kafé, men følelsen. En plass vi er glad i. Så der har jeg skaffet med den, så der er det masse plass til å lage med linjer, til å lave seg en ny strikkeplan for neste år. Jeg er veldig glad i planer, eller har liksom planlagt ting å skrive ned, jeg er glad i lister, så jeg kan krysse av. Så, og det betyr ikke at ikke jeg kan liksom gå ut fra planen og altså strikke andre ting, men det har dere jo sett, dere som har følt meg i stund, at
Jeg strikker mange nye, altså det dukker opp nye ting fra utsida, sånn er det bare. Og det er gøy. Men det er liksom å ha litt sånn planer også. Gøy å krysse av, liksom. Oi, nå har jeg strikket den som jeg har hatt garanti i 3 år. Endelig. Ja. Det er det eneste. Det er jo en garnglede det også, for det er jo, det skal jo brukes til strikkeplanlegging, som er gøy. Veldig gøy. Men det er liksom, det var det. Ja. Ellers så har jeg jo selvfølgelig planen om å fortsette med julegaver. Det blir disse Tardis-sokkerne. Jeg må få strikket de ferdig, altså. Må få gjort de ferdig. I løpet av noen uker nå, altså. Så jeg ikke stopper opp på de, for det kan jeg fort gjøre. Men jeg har så lyst til å gi de til guttene til jul. Ja, og så jeg vet ikke hvordan dere er litt sånn at jo nærmere jul jeg kommer, jo flere ideer får jeg til julegaver. Hvorfor kan ikke de liksom komme tidligere på året? Sånn som de halsene liksom. Det var sånn som pussel. Å ja, det kan jeg jo strikke til det. Og så de dukker opp det. Bare se på meg i desember. Jeg har sagt at jeg ikke skal strikke julegaver i desember, men jeg er sikker på at jeg kommer til å gjøre det, for rett før så kommer jeg på at det skulle jeg strikket gitt bort til jul. Ja, sånn er jeg. Prøver å la være. Skal prøve å bli ferdig med de tingene jeg har tenkt i november. Men jeg kommer på ting hele tiden. Som for eksempel sitt underlag. Men det går jo fort da. Gjør jo det. Nei, vi får se. Vi får se hvordan det blir. Men det er fint. Fint å kunne strikke og gi bort til jul, da. Det er det jo. Og så er det jo den her julegenseren som Anne i bakstrikkfasaden hun er vel kanskje ferdig med den samstrikken nå, på en veldig fin julegenser av Lille Rille. Festiv. Fabulous festiv genser, eller et eller annet sånn. Med sånn fin sånn er det reinstyr da, eller et eller annet. Utrolig fin. Jeg har hatt lyst til å være med på den sandstrikken, men bare innsett at det går ikke, det får jeg ikke tid til. Og så hadde jeg egentlig lagt vekk den genseren litt. Men så er det en som heter Emily Kate, hun har podcast, hun bor i Berlin. Og som jeg snakker litt med av og til, veldig koselig. Hun driver også og maser på meg om denne genseren. Åh, du må strikke den. Og så får jeg så lyst, vet du. Fordi at jeg har jo kjøpt det perfekte garnet. Fra Monika i Mobas lille hobbykrok. Så vi får se. Det kan være det blir et prosjekt i desember. Ja, jeg har lyst. Jeg har veldig lyst. Vi får se. Men den skal strikkes. Som ikke det blir i desember, så blir det i hvert fall neste års julegenser. Nei, så det ja. Vi får se hvilke ting som kommer på pinnen. Gøy er det i hvert fall. Det er det. Jeg håper dere koser dere at når dere ja, om dere strikker julegaver eller ikke, at dere har noe på pinnen som dere koser dere med. For selv om jeg ikke synes det er kjempegøy å strikke de der sokkerne til guttene, så gleder jeg meg til å gi dem vekk. Så derfor er det liksom så verdt det. Ja. Så jeg håper dere har koset dere med strikkeprosjektene deres. Om det er til deg selv, eller om det er julegave. Ja, men det er egentlig alt som jeg har i dag. Ja, veldig fokusert på de julegavene nå, altså. Så prøver å ikke legge opp til for mange ting på en gang. Selv om det frister noe voldsomt. Ja. Men jeg håper at dere har kost dere litt sammen med meg. Jeg føler jo jeg har bablet og surret og styrt. Det føler jeg egentlig hver gang, altså.
Men jeg håper at dere klarer å hente ut noe fornuftig. Og om ikke annet at dere har kost dere sammen med meg. Ja. Dere må ha noen fine novemberdager. Jeg ser dere vel en gang til i november. Prøver å holde meg til sånn 2 ukers mellomrom mellom episoderne. Men kos dere masse til neste gang. Tenn litt lys. Og lag dere fine strikkestunder. Og ja, ta vare på dere selv, og ta vare på de rundt dere. Og husk at du er verdifull. Vi snakkes. Ha det godt!